Meg det ingenting som sårer. Meg kan hende hva det vil. Mitt øye eier ikke tårer. Nei, gråte får jeg aldri til. Men så en dag står lille Lise og gråter mot meg tåreblind, hvor hun lykkelig som tør vise at hun fremdeles har et sinn. Jeg stryker henne over kinnet og prøver å trøste henne tyst. Da gråter det et barn der inne, bak panseret i mitt bryst. Det handler om å gi barn i nød en mulighet.